Ja, hadde ikke fest da. Jeg merker det... at du liksom blir sånn her. Ja. Det er ikke sjans. Oi. Det var livsfarlig med det, altså. Var det røft? Hæ? Nei, det er ikke røft. Nei, for din del. For min del så var det røft. Ja. Ok, der. Og her kommer løper nummer to inn fra sidelinja. Fy, jeg har ikke kalt det for fem øre. Fy!